Ja, vi er nå I Hammerfest på Polarbase, og nå holder vi på å losse båten. Som dere ser smekkfull av havbunnsutstyr, som bygd I Sandnessjøen og I Egersund. Under dekk så har vi 7 manifolder og 2 luker. Over dekk så har vi 4 brønnrammer og 2 satellitter. This is going to be the mooring chain for Johan Castberg FPSO. So this year we're in the process of receiving the mooring chain or the mooring system, and we'll go out to install that on the field later this year. Vi forsyningsbase for Johan Castberg og Askeladd. Leverer alt som har med prosjektet og med produksjonsboringer på de to feltene. Uten de to prosjektene så ville vi ha vært 25 færre ansatte. Vi I dag totalt 60 ansatte på Polarbase. Ocean Installer will have around 20 port calls over this season alone. This is a major contract. It's over 4 years. We're in year 2 at the moment. Ja, det som skjer nå I de kommende månedene at vi tar med oss alt som her på kaja, ut I havet, og så skal vi installere det på havbunnen. Sammen med forankringssystemet, som sugeanker og kjettingen. Det igjen betyr at vi får veldig stor aktivitet her på Polarbase og I Hammerfest.